føler meg trygg og vet at jeg har hjelp i ryggen hvis det skulle være noe juridisk, eller hvis jeg lurer på noe, så kan jeg spørre noen som kan svare. Jeg føler meg veldig trygg når jeg medlem av ISO, for da vet jeg at det en organisasjon som støtter meg, som jeg kan dra til, snakke med hvis det noe angående fotball, både på og utenfor fotball. Også. Nå var jo nylig en streik som var i regi av NISO, og da fikk vi igjennom en del ting som var veldig viktige for fotballspilleren i morgen. Så vi har jobbet veldig bra sammen om å få gresset her på Fredrikstad stadion, om å ha det her, i hvert fall ut året her. Og det har vi lykkes med, i hvert fall i år. Jeg synes at det viktigste er solidaritet. At folk, at spillere og idrettsutøvere stiller seg bak noe samlet. Og at vi, jo flere vi er, jo mer ting kan vi få til.